Du trenger nye sko i kjøret. Men at du egentlig får, at du egentlig får få deg gjennom tre kjøres. Ja, egentlig så... Men jeg tenker litt nå, dette er jo et klassisk hemmelighetskremmeri internt i familien, sant? Men hvis det er det, så har jo du tapt kampen her med at du nå ganske klart og tydelig markedsfører dette i ulike podcast-sammenheng, da. Ja, det er jobbinntekt. Ja, jobbutgifter, sorry. Ja, det er jobben. Det er jo ikke tvil om noe annet. Jobbantrekk. Det er til foretaket, og på, der sa du det, faktisk. Ja. Jobbantrekk. Uniform. Uniform. For at egentlig så, vi er jo egentlig på jobb når vi er på løp også. Ja. Så det vil jo si at da må vi på en måte være i jobbantrekk når vi er på løp. Men dette er jo et offer du må gjøre for å ha den interessen. Sant? Du offrer jo deg for alle andre. Du må jo teste dette her. Det er viktig at du sa. Det er et offer. Vi må jo, det er jo ikke... Det er ikke bare gøy, liksom. Dette her klippet blir jo faktisk mer til våre samboere. Det er egentlig det. Ja. Helt klart. Dette er... Dette det kan vi slå fast i skapet, tror jeg. Test ut farten til tre kjørs. Platt. Kjempe. Er det bra? Ja, de var ganske smooth. Har du testet litt mølle? Jeg har testet det, ja. Hva synes du? Nå har jeg hatt så mye puls, jeg orker ikke mer. Har du logget dette på Strava? Nei. Nei. Ikke om det er lov å logge sånn. Sinnssykt fine, da. Ja, de er dritkule. De gir mye motivasjon til tiden som kommer. Men de gjør det, sant? De gjør jo det. Ja. Sigurd? Jon? Sigurd. Julenissen. Skal du ha ny? Har ikke du alle disse her fra før? Jeg har flere. Få se merke på kapsen din. Folk har fortsatt tid til å kjøpe seg nye sko før tre kjører, sant? Ja, jeg har god tid. Da er det en plass å gjøre det, det her. For hvis du bare skal løpe behagelig og kose deg gjennom, så løp, da kjøper du den vi nettopp har kjøpt. Supercomp til New Balance. For da, det er en alt i ett sko. Godt dempet, med karbon. Den her er bra opp til den raske farten. Mm. Du kan bruke den egentlig til alt. Du kan bruke den på intervaller, du kan bruke den på tempo. Men den her er, det er en av de mest behagelige skoene jeg har prøvd derfor. Hvis noen skal sette en ny pers da, hva går de for da? Den. Eller den. Eller den. Oh. Mytisk Adios 3. Men hvor skal folk gå for å kjøpe sin nye sko til tre kjøres? Løplebit. Stavanger. Eller Sandnes. Parken 8 timer i og sånn. Femti prosent. Løp og kjøp. Fine. Det ser ut som litt snop. Det er faktisk knallbra. Men det ser ut som Jim Carrey i Dumb and Dumber, liksom. Er dere klar? Ja, jeg er klar. Du har akkurat samme fenomen som jeg. Det er sånn, jeg har så lyst til å bruke penger på det, men kanskje jeg kan ikke bruke det. Jeg har jo ikke hodet for det. Trøst deg med at det ser ikke noe bedre ut her. Så ler! Du la jo opp til det. Tusen takk for i dag. Takk for hjelpen, som alltid. Fantastisk. Det gikk fint, det. Det gikk veldig fint. Takk for oss. Som vanlig, et par mer enn... Se snart igjen, gjør ikke vi? Ja, jo.